Drømmer du om å bygge din egen villa? På Hevingen, rett utenfor Sarpsborg, legges det nå ut romslig tomte for salg. Området ligger luftig til i naturskjønne omgivelser i et etablert og hyggelig nabolag på Kløvingsten. Rett ved golfbane, isesjø og flotte turområder. Kontakt oss i dag, eller les mer på våre nettsider.